Jørgensen og Anders Jæger på full gass inn mot Colin's Crest. Og de her om 3, 2, 1, ja! Ja, det lades fælt her fra Hyundai'en til Andreas Mikkelsen og Jakob. Dette her liker vi å se. Og der om 3, og 2, og 1, og 3! Han har jo ikke lyst til å tape for en fyr fra Japan på hjemmebane. Det går ikke. Lillemann tappade 12 sekunder på förra sträckan, trillade ner från första platsen till tredje platsen. Det är alltså Katsuta som leder den här klassen för Ole Christian Weiby och Tideman på en tredje plats. Hopper om 3, 2, 1 och ja! Dagens, det var inte längst att sitta. Man en kar fra Italia, jeg vet ikke om det vi kan skjønne. Luca Hovling og Mario Grazzi. Da har vi fått inn litt resultat i juniorklassen. Dennis Rådstrøm er snabbast her på 6.